Husker du det til neste gang, da? Ja. Hva? Husker du det til neste gang? Mhm. Mhm. Nei, se på den bakpokka! Det er vennene til han som sitter oppe i klokketårnet. Mhm, det er veldig. Har du sett den filmen? Mhm. Det er mamma. Nei, det er mammaen til. Ja. Det finnes bare en mamma. Og hvert barn. Hvem er det da som har fortalt ham at jeg er farlig? Hvem er det som har fortalt ham at jeg er farlig? Jo, noen er det. Det er faktisk en blikk på teppet. Slipper du ham ut på gata alene? Han brukte samfunnet. Det er faktisk midt i byen. Ja, få ha. Gå hjem og ta ham her gubben i hatt. Du slipper ikke ut ham alene på gata. Det er faktisk broen min du slipper ut. Slapp deg ut. Hæ? Gå og sitte noen i bilen, så la du slippe ut. Ja, vet du hva du dritter deg? Det er du som har andre folk. Men hva er det du har med? Vet du hva? Det trenger ikke du. Jeg tror du burde ikke gått med på. Nei, jeg vet ikke. Jo, jeg vet ikke. Hva er det du har med på? Hva er det du har med på? Vet du hva? Du vet hva som jeg sa. Nei, jeg vet ikke. Vet du hva? Hva er det du har med på? Nei. Du får bruke den der dritten du har på en dritt i nå. Nå er det ikke her. Og du kan ta med deg her. Ja. Sånn. Har du noe bevis for det? Hva er det du har med?
maten til dem, og sønner deg kletta av min sønner og fyrt og dreier på om jeg har ikke tatt bilder av. Nei, jeg har bilder av som jeg har tatt opp med klær på. Ja. Og du påstår at det ligger naken til deg som jeg vis meg med e-postadresse hvor det ligger. Nei, det har jeg aldri tatt. Nei, nå får du faen av henne, og du har fått å røyre i tegretten. Ja, jævla, så er du lytter, er du? At jeg har kledd av min sønn og tatt bilder av, det har jeg aldri gjort. Nei, det har jeg ikke. Nei, jeg var i fem personer. Hvis du mener at jeg og tre andre personer bilder om det? Ja, det gjør dere faktisk. Ja, det er jo da som sa jeg at vi skulle bilder og bilder av det. Men da må vi ikke gjøre det som gjør det. Ja, det skal jeg. Da gi meg en e-post, eller gi meg en e-adressen på hvor det bilder ligger. Hvis du påstår at jeg kledde av min sønnen med samarbeid og som bilder av meg, så er det faktisk din plikt å vinne meg. Han har måttet hente opp, men det er andre her. Jeg vil vite at det er andre her på bilder. Nei, men det er jeg. Er du ferdig? Nei! Jeg er ikke ferdig med deg. Ja, du skal få en politiandelse i posten. Og da skal du få stå og vise frem hvor det bildet ligger. Jeg håper at det er med oss. Så står det her og påstår at det ligger en nakenbilde på nettet i enten du, eller så er det fotepar som har lagt ut det bildet på nettet. Og du, alle bilder som ligger på nett, det er en ting vi ikke har brettet på, og det går an å spore opp. Det har jeg ikke sagt. Nei. Det har jeg ikke sagt. Nei. Jeg håper brennet godt i helvete. Ja. Det er det sender du. Husk, det får du fri på deg igjen. Sender du? Ja. Det er ikke bare en gang, for det er ikke bare en gang. Det er fort, jeg har fått av året på den der pengesekken der ute. Den får du 40.000 i måneden for. Svart! Ja. Ja. Det kan de rødde opp, så er det ikke min oppgave, for det er det samme bare. Det skal være tilrettelagt for meg. Det står i papirene. Kan du ikke se noen gang til det? Nei. Ja. Du fikk det på opptak? Ja. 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 Jeg tar meg å rydde på deg. Jeg skal kjøre på deg. Nemlig. Dere råtter dere sammen, skjønner jeg. Det er viktig det å beskytte overgriper, vet du. Nå skal vi gå opp på barnevernets kontor, for nå skal jeg kreve oss å snakke med leder. Da skal man ha ansvaret for den driften. Ja. Og det er leder, det. Nå slapper du. Du får se den igjen snart. Nå skal du få se den hele tiden. Ja. Leker man hele tiden? Ja. Ja. En løgn blir alltid avslutt, før eller siden. Påstår at jeg har lagt ut et nakenbilde av på nett. Nei, tør jeg ikke engang å vise meg nettadressen. Nei. Nettopp fordi at det går an å spore IP-adresser. Men til og med så vet jeg akkurat hvem det er som har lagt ut. Ja, det er det nemlig.